Ole Olsson kommer i dag, skal vi ga at DM har en ny episode av FIFA 17 karrieremodus. Vi spiller med Real Madrid. Det er laget vårt, vi bare ser på det. I dag skal vi spille mer kamper og se det forskjellige. Og så har jeg fått veldig mye kommentarer på den forrige, og hvem jeg skal signere. Og jeg ser på mange av dem, bare vet det. Men nå, som dere ser, er jo overgangsvinduet over. Og nå er det september, og det blir ikke overgangsvinduet før januar. Så vi må nesten vente til det blir januar. Så ja, så vi kan simulere til neste kamp, som er mot Crystal Palace. Og vi får tilbud om Russland. Jeg skal ikke ha noen landslag på den serien her. Jeg skal bare ha Real Madrid. Og nå skal vi spille hjemme mot Crystal Palace, ser det som. Er det noen store games? Kan vi se når det er Barcelona-game? Ja, ok, vi skal spille mot Barcelona borte første kamp, men det er 26. desember, så det er en stund til vi skal spille mot Barcelona. Det er en del kamper, men se hvor mye penger vi har. 120 millioner overgangsbudsjett. Vi kommer til å bruke masse penger når vi kommer tilbake til overgangsvinduet. Men nå skal vi rett inn i game, så vi snakkes da. Så er Crystal Palace på andre plass, og vi er på første plass. Så det her er et stort game. Hvis Crystal Palace vinner, så kommer de på første plass. Hvis vi vinner, kommer vi fortsatt lenger på. Hvis vi får uavgjort, så er vi fortsatt på første plass. Så det her kan gå hvilken vei egentlig. Så det eneste vi trenger å ikke gjøre er å ikke tape. Jeg har ikke lyst til å tape, men vi kan se om vi kan få et tidlig mål. Ja, spill. Jeg snakket akkurat om tidlig mål. Beirin legger inn. Det er et dårlig innlegg med Alexis Sanchez på spissen. Alexis treffer stolpen, og keeperen slår den unna. Vi holder den i gamet. Kan vi se om vi kan få den? Det blir vårt, ok. Alexis bytta ut for Morata, for han spiller spiss, fordi Benzema ble skadet. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men han er skadet. Så, og Marcelo går for skuddet, og den går rundt i corner. Ronaldo har ballen ut på vingen. Kan vi se om han kan få gjort noe mer enn å bare løpe? Nei, det gjør han ikke. Eller jo, det gjør han. Han gir den til Alexis Sanchez, som sitter rett på Mandanda. Og ja, Alexis, det er jo bra prøvd, men han traff stolpen sin da også. Og vi får en passning til Gareth Bale. Bale venter til Hector, til Modric. Modric skal fire, og den redder Mandanda igjen. Vi dominerer. Vi kommer til å legge den her short, se om vi kan ta et fake shot, se om vi kan legge den sånn her. Er det noen der? Nei, Bale prøver, men der får de frispark her. Gareth Bale! Gareth Bale! Bale! Mål fra Gareth Bale. Vet du hva? Bra jobba, Bale. Se på den der. Se oppbyggen, se på styrken der. Han bare... Ja, han bare dyttet den vekk, og så... Gikk han forbi. Men... Herlig gjort, Bale. Du er best, ok? Bale er faktisk mye bedre enn Ronaldo mot det. Ikke på ekte, men på spillet. Eller i vår karriere så har Bale vært bedre. Ja, to mål. Shit, her kommer Crystal Palace på en sjanse. Kan de få gjort noe? Shit, de dribler meg på rumpa. Ok, han blir taklet. Bra jobb av Marcelo. Marcelo har jo vært en beast for oss. Ok, vi sentrer den. Se på den passningen. Inch perfect i Coutinho. Coutinho ned til Alexis. Alexis firer! Den har spredt innom. Den må ha spredt innom. Det gjør den. Og vi får en corner. Da vil jeg ha en short igjen. Coutinho. Casemiro! Den spretter innom, og ja, vel, det kommer ikke noe av. Shit, her er de på løp. Kan se om de kan få gjort noe! Bra redning av Leno. Dårlig avslutning, men bra redning, Leno. Du er flink, du. Vi sender Hector på løp. Han har fart, det vet jeg. Han har meget mye fart. Kan se om han kan få gjort noe her. Han har ikke så mye styrke, det vet jeg. Vi legger den inn, og der er det ingen her. Og der var det også pause, så vi kan se om vi kan få gjøre noe bytter. Må jo ikke egentlig gjøre det akkurat nå. Jeg føler at vi ser bra ut. Jeg føler ikke at vi egentlig trenger noe bytter akkurat nå. Det er på ekte! Super sant!
han får åpen plass der, det skjønner jeg ikke, men bra jobb av Coutinho. Jeg trodde det var en av de jeg bytta på, men det var det ikke. Oi, her kommer vi på et lite angrep. Kan vi se om vi kan få gjort noe? Isco fyrer! Vi kommer tilbake til Vasquez, han fyrer! Og det der er corner, er det vel? Jo, det er det. Ok, nå er det ikke lenge igjen av kampen. Vi sender en short. Vi sender Mr. Vasquez short. Nei, Isco. Isco, han kom, han stoppa. Men ok, Casemiro. Vi vet du har et rifleskudd. Og det beviser han ikke der, ok. Berin, skal vi snurre? Vi snurrer. Sånn. Rundt. Oi, for en pasning. Nice pasning. Nå er det mye defensivt her. Nei, å nei, å nei, Beirin. Det er gult kort på Beirin. Beirin har to gule kort i vår karriere så langt. Æsj, av meg. Jeg prøvde å gå for ballen, da. Det kan man jo godt se her. Jeg prøvde å gå for ballen, for den spratt, men den traff. Det var stygg takling, fordi han ikke traff ballen. Oi! For en redning! Av Bernd Leno, for en signering! Av Bernd Leno. Holy shit! Oi, han redda med huet, han bare. Wow, jeg trodde at han traff hånda hans, men han redda med huet. Hadde ikke den sprette i Beirin, eller noe, hvem den var, hadde ikke den sprette i han, så hadde det blitt mål, det er jeg sikker på. Men for en redning, med fjeset til meg. Oi. Kan vi bare score? Jeg bytta Rashford inn for Sanchez også. Så han Rashford kan gjøre en forskjell, han gjorde ikke det forrige gang. Men vi ser om vi kan løpe med Rashford. Rashford går. Rashford sentrer. Rashford går. Skal han prøve å skyte? Altså, det er derfor jeg ikke starter Rashford, for han er ikke så god. Han er ikke så teknisk. Han er jo bare 77 overall. Bra stjel. Hva er det for noe norsk? Vi gir den videre til Isco. Tilbake til Rashford, som prøver å sende den tilbake til Isco, men det går ikke. Og der er kampen over. Vi vinner 2-0 mot Crystal Palace. Fornøyd med det. Jeg kunne skåret litt mer. Vi hadde mye sjanser. Men jeg tror ikke de hadde noen særlige sjanser. Vi kan se på sjansene. Alexis Sanchez traff stolpen. Tenk at han hadde gått til mål. Det hadde vært bra. Redning, mål. Gult kort, tekniske finesser og redning av Bayern Leon. Se på den redningen her, da. Big boy! Så da er vi ferdig, og det er litt surprisingly, så sto det at alle var uavgjort, men det var fordi ikke kampen hadde startet enda. Nye helten til Real Madrid. Felipe Coutinho, skal vi se hvem som selger mest skjorter? Det er sikkert Ronaldo og noen andre. Den som selger mest er Ronaldo, Bale og Benzema. Ja, det er jo det er vanskelig å skal få dem vekk fra å... Det er vanskelig å få Ronaldo vekk fra å selge mest drakter, men Benzema kan vi jo få vekk fra å selge mest drakter. For nå er jo han skadet, jeg er ikke helt sikker på hvor lenge han var skadet. Står det her? Jeg er ikke helt sikker på om det står her. Det er en liten stund siden han spiller skadet. 3 måneder, ja. Ja, så det er en stund til han... Har vi speidere? Vi har ikke speidere. Vi må speide på unge gutter. Thomas Olsen, 4 millioner. Da. Du er jo ganske god, du. Nei, vi skal ikke ha en til. Vi skal se om vi kan bare få Thomas Olsen til å sette opp speidernettverk i... skal vi sette opp speidernettverk i Spania, da? Ja, da vi setter opp speidernettverk i Spania, så kan vi se om vi kan finne den der. Og så har vi... Jeg har kortet litt. Jeg er ikke helt sikker. Vi kan trene og spille det. Det er lurt, ja. Trene noen lovende spillere, som Rashford. Du kan bli litt bedre på avslutninger, fordi han er ikke så god på det. Det er jo det han må trene på. Vi kan trene Mr. Phillips, som er en ung gutt, som kommer til å bli veldig god etter hvert, tenker jeg. Vi bør ta mann mot mann på han. Midtbanespillere, det er mange som kan bli gode her. Men jeg tror jeg går for Asensio her, fordi han kan bli liksom 92-rate eller noe sånt. Så han skal jeg gå for. Så vi har noen midtstoppere. Varane skal vi trene her, ser du sånn. Eller Rondo. Der ble det. Nå skjer det et eller annet. Og så, på bekker, Beirin. Ja, da skal vi trene Beirin eller Leno. Nei, Leno er så god, så vi trener Beirin. Eller Rondo, du også. Ok, sånn. Så bare simulerer vi alt, så vi kan bare trene litt, så det blir bedre. Da ser jeg. Oi. Jeg synes vi fikk F. Varane fikk A, og Beirin fikk B. Så det er bra at vi har... gode forsvarsspillere. Forsvaret vårt er jo solid. Vi slipper jo ikke noe mål, liksom. Og neste kamp er borte mot Everton. Det kommer til å bli neste episode. Blir borte opp mot Everton. Ja. I neste kamp. Det er Isco vi spiller. Kan ende. Coutinho skår til mål. Det gjorde ikke du, Isco. Men ja, vi ser. Vi snakkes i neste episode. Kos dere. Det kommer Rainbow Six Siege-video. Eller kan ende faktisk komme ut Rainbow Six Siege-video. Ja, hvem bryr seg. Vi snakkes i neste episode. Bæ!